Ja, velkommen til forelesningen. I dag tenkte jeg skulle starte med å gi noen tips til Obligg 2. For det første fordi at det kan være vanskelig å komme i gang. Og for det andre fordi at det er faktisk viktig i det kurset her at dere jobber jevnt og trutt. Og jeg ser at det er ikke så mange som har kommet ordentlig i gang. Og da er det greit å kanskje prøve å hjelpe dere i gang. Så det skal vi gjøre. Ja, ja, jeg må prøve å konsentrere meg nå, så jeg ikke begynner å fortelle helt andre ting, som jeg også gjerne skulle fortalt det, så vi skal holde på med Obligg 2, som altså ser omtrent sånn ut. At du skal opprette din egen virtuelle host, som du skal legge i en fil med ditt studentnummer. Det betyr egentlig bare at all konfigurasjonen din skal være på ett sted, og derfor lager du en virtuell host, som da egentlig gjelder for et domene. Og så skal du putte den i riktig mappe, som er Sites Available. Og så skal du aktivere den med den kommandoen som Debian bruker, men som egentlig bare er å lage en symbolsk lenke, eller på sett og vis kopiere filer til Sites Enabled, altså de nettstedene som er aktive. I tillegg sier jeg at du må deaktivere default-nettstedet for å være sikker på at det du gjør har den ønska effekten, for kanskje det er riktig som standard, så vi på en måte fjerne standardinnstillingene. Og så tenkte jeg at jeg skulle gjøre punkt 1 og punkt 2. For da har dere kommet i gang. Og da er resten plankekjøring. Eller, ok, det er klart dere må lese, og det er første gang, og det er ukjent, og så videre, og det tar tid. Men det står på en måte i boka, det går an å finne. Det eneste som kan være litt vanskelig, det er punkt 8. Hvor du skal sette opp videresending, gitt en betingelse. Og det er ikke sikkert dere finner ut. Jeg har ikke tenkt å gi dere svaret heller. Det får dere lov til å leite litt og sånn. Det står faktisk ikke i læreboka. Så det er en sånn ting som, og hvis dere ikke finner ut, så får dere allikevel godkjent oppleggen. Men det er på en måte å se om dere klarer å finne det, den biten som mangler. Men det vi skulle gjøre, det var så få Apache til å vise filer fra en annen mappe enn standard. Ok, nå er jeg inne her. Og de standard virtual hostene som finnes her er jo default og default SSL. Og hvis vi ser i Sites Enable, så ser vi at default er aktivert. Den behandles litt spesielt, så den får 000 foran seg, og det er rett og slett at den alltid skal sorteres først. Så den slår jeg av. A2 this site. Og så får jeg en beskjed om at jeg kan velge bare default. Og når det er gjort, så må du kjøre den. Og nå så dere at jeg fikk en advarsel. At det er ingen virtuelle hoster som er definert. Og det er riktig, for nå har du slått av standarden. Så du har på en måte bedt om at Apache skal bruke virtuelle hoster, men du har ikke definert noen. Og det høres jo ikke bra ut i utgangspunktet. Det første vi bare kan sjekke, det er at etter at du har gjort det her, så er det selvfølgelig ikke noe innhold i Sites Enabled. Det er ingenting som er aktivert der. Spørsmålet nå er da, virker Apache fortsatt? Ja, vi må jo undersøke, vi kan ikke bare sitte der og lure. Så vi går tilbake til Apache. Sånn så det ut før. Og hvis vi laster på nytt, og på nytt, og på nytt. Som man pleier å si på engelsk, altså, hva er det som foregår? Hvorfor virker det fortsatt? Og det er fordi at Apache er kompilert med noen standardverdier, som er de samme som står i den default-hosten. Så som standard så vil Apache alltid sjekke i var i www. Så selv om du har slått av default, så går den dit og henter frem filene, i stedet for å klikke helt. Så det er grunnen til at det fortsatt virker. Hvis noe annet hadde vært kompilert inn som standard, så ville noe annet blitt vist. Men på Debian så er det var www som er standard kompilert inn. Hvis man Apache-kontroll, det er en kommando som vi ikke bruker så mye, men den kan gi oss litt forskjellig. Og den har et valg her, show compile settings. Nå bare forteller jeg dere litt mer enn det som står i boka, dere dør ikke av det. Og da står det litt nedover der, men legg merke til at var www står ikke oppgitt der.
selv om det kompilert inn. Men det en måte å finne ut hvordan Apache kompilert. Og noe av det kan være interessant, og andre ting ikke så interessant. I akkurat i forhold til det kurset her, så det litt overkill. Det mer enn dere trenger å vite. Men vi vet i hvert fall om at det går an å hente ut litt informasjon om det her. Så var det det jeg sa da. Nå skal jeg begynne på oppleggen, nå har jeg pratet nok. Jeg sa at det lov til å se på defaulten, men ikke kopier hele den. Og grunnen til at jeg sier det, for at dere står på bar bakke. Hvordan lager vi en virtual host? Ja, ok, så det der som syntaksen. Du bare sier virtual host, og så portnummeret den skal være på. Og stjerne betyr at den her skal gjelde for alle domenenavn som den serveren her knyttet til. Så det betyr egentlig at det veldig fleksibelt. Og så ser vi da at den avslutter med en virtual host. Litt sånn som XML for de som har sett det. Minner om det. Men det er langt ifra gyldig XML. Ok. Da lager jeg... Jeg har ikke noen studentnummer, så jeg tar brukernavnet mitt. Det er bare en fil jeg åpner. Jeg bruker Vim. Dere bruker Nano. Så hadde jeg kopiert den linja, så slapp jeg å skrive det, og så kan jeg... Og litt av grunnen til at vi bruker Vim og sånne editorer, handler litt om at du får litt rande farge og litt sånn. Du får litt hint om hvis du skriver riktig eller gærent. Ok, så nå har vi en virtual host her, som ikke gjør noe da. Og vi kunne på en måte ha stoppet her, men vi skal gjøre litt rande mer. Vi skal gjøre punkt 1. I oppleggen som var, skal vise filer fra den mappa der. Ok. Så det mappa, og hvilken besvergelse må vi ha foran her for å fortelle Apache at den skal hente filene derfra? Noen som har funnet ut det allerede? Ja, document root. Ja, supert. Document root. Så vi ser, hvis jeg skriver feil der nå, så forsvinner fargeleggingen. Hvis jeg skriver rett, så sånn holder Vim på. Nano er ikke så avansert. Så det, nå har jeg fortalt at for den virtuelle hosten her, så skal jeg hente dokumentene derfra. Så skal jeg bare stoppe her. Lagrer vi. Og så foreløpig så er jo ikke den der siten aktivert, så jeg må gjøre det først. Hvordan stopper du fra Vim? Jeg skal gå ut fra Vim. Det er bedre at du setter deg ned og leser litt. Ja. Veldig så kan vi ta det i pausen. Vim er kjempebra, men det har en liten terskel. Ja, vi nøyer oss med det. Nå skal jeg aktivere en site, og det er den, og da må vi reload igjen. Da er feilmeldingen borte, ikke sant? Eller advarselen, for nå har vi en virtuell host, den vi har definert selv. Så går vi tilbake til her, og så ser vi... Ja, det gikk bra. Nå er det hentet fra et annet sted. Nå ser dere at det ligger en fil der som jeg allerede har dyttet ned i, for det er del av punkt 2. Så la oss se på hva den filen der er. Dere husker kanskje fra det der kommandolinjekurset som dere hadde, at dere kunne bruke push D for å gå inn i en mappe som gjør at du husker hvor du var i stad. Da i stedet for å skrive så masse. Så nå skal jeg gå inn i... Jeg skal gå til den der. Men jeg bruker push D i stedet for CD, sånn at jeg kan sprette tilbake igjen etterpå. Så nå er jeg her, og her har jeg laget en fil som heter password. Men det er ikke en vanlig fil. Hvis jeg tar minus L, så ser dere at den kommer en pil, og den peker til etc password. Det er en såkalt symbolsk lenke. Det er en fil som rett og slett bare peker videre til en annen fil. Og den filen vil da vise innholdet av den filen den peker til. Så nå skal jeg bare for moro skyld slette den der. Eller, først kan vi gjøre sånn. Vi kan liste etc password og den som ligger her i mappa. Og da ser vi at det finnes. Hvis jeg sletter den symbolske lenka her, så er den borte, men den pekte til er der fortsatt. Så det er det fine med symboliske lenker. Du kan peke dem i vindens sky, og du sletter dem, men den opprinnelige filen ligger der, og du trenger ikke bekymre deg.
Så hvis man skal opprette sånne, så er det ln for link og minus s for symbolsk. Og så navnet på kilden, password, og navnet du vil at den skal ha i den mappa du står i. Og da er den tilbake her. Og det som er litt dumt nå da, det er at det her kunne jeg gjort som en helt vanlig bruker. Jeg trengte ikke vært root for å opprette den symboliske lenka. Og når den da ligger her i mappa, så kan hvem som helst som klikker der få opp innholdet av passordfila. Riktig nok så ligger ikke passordene der, det kan vi prate om senere, det ligger bare brukernavn. Men dere ser at det her er et gedigent sikkerhetshull. Hvem som helst kan altså lage symboliske lenker fra sitt hjemområde til systemfiler på Linux-serveren. Og hente ut alle brukernavnene for eksempel. Så det er del av punkt 2, og nekte det. Skal vi se, hva var det jeg skrev? Nekt symboliske lenker. Og det her står det om i læreboka faktisk, i 481 eller noe sånt. Så der kan dere, hvis dere har lest hele kapitlet, så har dere sett at det er noe som heter options, hvor det står follow symlinks. Så det er det vi skal bruke, og det gjelder på mappenivå. Så da kan vi, da bruker vi pop det for å hoppe tilbake til det vi var i stad. Det er konfigurasjons, altså vi er nå tilbake her hvor konfigurasjonsfilene til Apache ligger. Vi åpner den. Og det vi skal gjøre nå, det er å gi egenskaper for den mappa som er dokumentrota vår. Og da må vi pakke det inn i directory. Og det skal gjelde for den mappa. Og for den mappa så skal det gjelde sikkert mange ting, men en av de tingene som skulle gjelde, det var options. Og det vi sa var at vi skulle nekte symboliske lenker, så det vanlige follow symlinks. Ja, kanskje det er riktig. Det er ikke alltid den er så veldig streng på små og store bokstaver på opsjonene, så hvis du lurer, så husker dere at dere går tilbake til ditt, den som jeg har lenket til flere ganger, og så går dere ned på O, og så går dere på Options, og her har du alle sammen. Ja, der ja, follow symlinks. Så det der, eller med en pluss foran, det slår det på at det er tillatt. Men minus, så slår vi det av. Da sier vi, det er ikke lov å følge symboliske lenker. Lagre, service, Apache. Og når dere har gjort endringer, så må dere laste Apache på nytt. Så går dere tilbake hit. Ser dere nå, nå prøvde jeg å åpne den fila. Så får jeg bare forbi den. Ja, så vi har Apache kontrollert hva som er lov. Vi har ikke gjort noe på filsystemet, der er det helt likt. Og en annen ting, hvis jeg går tilbake til den mappa hvor den fila var listet opp, så er den ikke der heller. For da sier du ikke har tilgang til den, så blir den ikke listet opp. Ok, ja, men det var en god start. Da har vi stengt det sikkerhetshullet. Vi vil jo ikke da, at folk skal drive og eksponere informasjon om systemet vårt. Neste punkt, det var sett ingen tilgang som standard for alle mapper. Så her er det to poeng. Det ene er ingen tilgang, og alle mapper. Ja. Hvis han fortsetter å bråke veldig, så tar du igjen vinduet der, ikke sant? Hvis han ikke gir seg, han stakkars hardtarbeidende mannen der ute. Da må vi bruke en ny sånn som det her. Men når det skal gjelde for alle mapper, så må det være fra rota. Ikke sant? Da gjelder det absolutt alle mapper. Er det noen som husker hvordan vi drev og satt det her tilgang? Hva var det som var nøkkelordet da? Snakket så vidt om det sist. Ja. Deny og allow bruker du for å styre det, og du må oppgi order først. Så fortell hvilken rekkefølge du skal tolke de tingene på. Og det der er nok sannsynligvis nok til å blokkere hele serveren ned. Fordi at den vil bruke det siste til å blokkere alt. Men hvis du har lyst, så kan du i tillegg skrive deny from all. Da har vi blokkert ned alt. Men for moroskyld nå så skal jeg kommentere ut den linja der.
og se om det allikevel virker. Reload. Forbidden. Ok, så nå har vi et veldig sikkert system. Alt er låst ned, men ikke veldig nyttig, for vi vil jo bruke denne serveren til å vise ting med. Det er jo hele poenget. Å ha en nettside som ingen ser, det er jo ikke så veldig lurt. Så da må vi åpne litt opp igjen. Da åpner vi filen vår. Så dere så at den linja, firkanttasten eller hashtaggen er en kommentartegn. Den linja der er ikke nødvendig, men dere kan ta med hvis dere vil. Så greit nok. Da må vi... For den mappa som er dokumentrota, så må vi jo la folk komme inn, ikke sant? Så da bytter du ut der, og så sier du Allow from all. Kanskje med små bokstaver. Sånn. Jeg tar opp det her også, bare sånn så dere... Hvis dere går glipp av noe, så har vi det på opptak. Og da er vi tilbake der vi var i stad, med at vi får lista innholdet vårt i den filen. Men nå har vi nekta tilgang for alt mulig annet. Så hvis det er en eller annen bruker som prøver å få tilgang til andre ting på filsystemet, så går ikke det, og vi har nekta symbolske lenker. Så nå har vi et relativt godt startutgangspunkt. Sånn som dette burde Apache 2.2 vært konfigurert på Debian nå, og til min store glede så testet jeg Apache 2.4 i Debian testing, og da har de gjort nettopp det her. Så nå lærer dere sånn som det kommer til å bli. Så hva gjenstår da? Jo, det er jo at det er vel bare å lage en indeksfil, bare for vår egen skyld. Min server. Skriver jeg den. Du kan godt skrive noe HTML og lage masse fint, men du går fint med tekst også. Sånn. Nå sier jeg det var en index.html-fil, så forsvinner den fillistingen, og den blir brukt i stedet for. Det er også en måte å skjule innholdet i en mappe på, at du alltid lager en indeksfil, for da vil den bli vist i stedet for å liste opp filene. Og det var det jeg hadde tenkt til å starte med. Og som sagt, resten av oppgaven uttakt 8 står i læreboka, så les litt og se om dere finner ut. Og grunnen til at spørsmålene av og til er litt kryptiske er for at hvis jeg skriver det direkte, så blir det litt for lett, det er meningen at dere skal. Ja, tenke litt selv da. Men hvis dere virkelig ikke skjønner hva jeg spør etter, så bare send en melding på Face eller på e-post. Jeg blir ikke sur av den grunn. Men jeg kan på en måte ikke gi svar i oppgaver, for da lærer dere i hvert fall ingenting. Yes. Der er det.